Hei, velkommen til løsningsforslag på høgskoleprøve 2014, høstterminen ProPass 2. Jeg skal gå gjennom igjen XYZ-delen. Let us start. 12 minutter, 12 spørsmål. Kan begynne med blod. Ok, vi finner, vi skal finne x, hva blir den? 4, sånn, pluss x er lik 1. X er lik 7 minus 12. Jeg går litt raskere da. Og den blir 5 del på 12. B. Neste spørsmål. Oi, dette spørsmålet tar litt tid, da. Jeg må forklare slik at dere forstår. Så vi har god tid. Ok, vi har x, x delbart med 6 og x delbart med 9. Hvilken jevn delbart med x? Ok, det jeg forstår det som spørsmål av hva heter på svensk, det heter som minsta jemen samma multipel. På engelsk det som least eller lowest common multiple. Det den er spørsmål. Det vil si vi skal faktisk finne, nei, det skrives ikke skilt, det skrives sånn. Minsta gemensamma multiplet som den. Ok, det er faktisk spurt i dette spørsmål. Fordi hvis dere ser, den kan deles med 6 og 9, den kan deles med 6 og 9, men hvilken av dem? Hvis vi hadde 36 her, enda verre for oss. Ok, nå jeg skriver slik at dere kan forstå bedre da. Så vi kan ta den sånn, ikke sant? 24, 30, 36, 42, 48, ikke sant? 54, 60, 66, 72, 78. Jeg kom opp til 72 fordi her finnes 72, ikke sant? Slik at dere skal forstå. Hvis vi tar den 9, 9, 18, 27, 36, 45, 54, hva mer? 63, 72, 81, den går. Så den minste som er felles, dere ser det er 18. Ikke sant? Men vi har de andre også som er felles, da, common. Common, dere ser, 36 er common. Så hvis vi hadde her, det skulle være verre for oss. Vi har, hva mer vi har da? 54 vi har, ikke sant, 72 vi har. Så det minste vi skal velge den, det blir 18. Og hvordan man finner den da? Vanligvis man finner slik da. I Tyrkia vi gjør slik. Det er som primtall faktorisering. Du deler med 2 først, den er delbart, ikke sant? Du får her, du får ingenting med den. Og du deler denne gangen med 3, den blir 1, den blir 3, ikke sant? Og du deler den med 3, du får 1, den var 1 fremdeles. Så den blir, hva blir den da? 2 ganger 3 ganger 3. Så 18
Hatta inneholderden vi kan se på her. Den kan skrive slik 2, 3, 3. Ikke sant? Den er som 3, 5. Den er ikke delbart med 2. Bye bye. Her vi har 3, 3, 3. Vi har ingen 2, og vi har en ekstra 3. Det går ikke med den heller. Og 72. Ser dere, 72 man skriver 4. Hvor mange? Jeg kan gjøre rask her da, 72. 36, 18, 9, 3 og 1. Så det vil si 72 kan skrives som 2 ganger 2 ganger 2, 3 ganger 2. Den delen er alright, ikke sant? Den som inneholder, men den delen gjør verre. De to gjør verre, fordi vi vet ikke. Fordi x kanskje det er bare 18. Ikke sant? Hvis at for å gjøre den være riktig, x må være minst 72, slik at den skal bli riktig. Vi vet ikke. Så det sikkert vei, det er 18. Det minste. Så den er spurt, og den vi har svaret. Jeg håper dere forstår. Jeg har mistet litt tid, mer tid med den. Ok, vi går til videre. Ok, før jeg går videre da, så for å forklare det, vi kan gjøre det litt bedre da. Når x er liksom, tenk som x er som sånn, ikke sant? Sånn, og vi har en r her. Den r kan være 1, kan være 2, varierer, ikke sant? Men i verste fall, den varierer, det er minst 1. Så vi vet ikke om det er 2 eller 3. Ok? Derfor jeg sier 72, vi er ikke sikkert, eller 36, vi er ikke sikkert, 54, vi er ikke sikkert. Ok, neste spørsmål. Alright, vi skal finne x. Hva vi gjør? Jeg trenger ikke vise denne, men hvis jeg gjør raskt, dere forstår hvordan jeg gjør det. Minus det samme. Ok, her vi har den. Så jeg ser noen som vil si bye bye til hverandre. Bye bye. Og så, hvis dere merker, den delen må være lik den delen. Ikke sant? Da vi får x1 er lik 17, x blir 16. Men kanskje dere ikke helt enig. Ikke sant? Den delen også må være den delen. Hva blir den? Så bye bye, bye bye til minus. Og så da får vi den. Og akkurat samme ting vi får der. Og x16. Det er kort vei. Du kan gå gjennom hele veien da, og da du mister masse tid. Men hvis du ser denne, da du sparer tid. Ok, vi kom til hit. De er parallelle med hverandre. Bra, da. Denne vinkel må være lik denne vinkel. Det vil si x minus 105. Så 2x, hva blir den? 60 pluss 45, 105. Så det blir pluss 60. Det blir 30. Ikke sant? Og 100, 105, ja. 30. Ok, neste.
Her det er samme spørsmål som jeg går gjennom før jeg passer. Det er arbeid. Jeg skal vise to veier der, så jeg skal miste tid. Men jeg skal først vise kort vei. Hva vi har fire maskiner, 7 dager. Og vi vil at vi skal ha ekstra maskiner, den skal bli ferdig med 7 dager. Så hele jobben, du kan tenke slik, ikke sant? Du har mange forskjellige biter av jobben. Hele jobben, jeg kaller hele jobben som én. Fordi en jobb skal gjøres. Så jeg prøver å finne hastighet av alle maskiner når de jobber samtidig. Så de skal jobbe 4 dager, det vil si den delen er hastighet av jeg kan skrive hastigheten av alle maskiner per dag. Så jeg skal skrive også her igjen hastighet. Så hvis jeg ser en maskin, hvor mange dager tar en maskin for å jobbe hele dagen? 4 maskiner jobber 7 dager. Det vil si en maskin jobber 4 ganger 7, 7-8 dager for å jobbe. Blir ferdig med hele jobben. Da jeg deler hele jobben med 7-8 dager, da jeg får en maskins hastighet per dag. Ikke sant? Og det får bare én maskin. Jeg kan skrive én maskin. Maskins hastighet per dag. Og vi skal gange her med antall maskiner. Fordi vi skal summere hvor mange maskiner vi trenger. Så vi har allerede 4. Den ekstra som vi trenger, vi kan kalle den som x. Da vi er ferdig nå. Den delen er hastighet, den er hastighet, så hastighet mot hverandre. Vi prøver å finne løsninger fra hastigheter. Ok, da blir det sånn da. Skal vi se. 4 borte, da jeg får 7 her. 4, da x blir 3. Så svaret er B. Men jeg skal vise dere lagvei som man illustrerer med bilder, så dere, jeg håper dere forstår. Ok, første trinn, vi skal ha en rektangel, ikke sant? Ok, vi skal se hvor mange biter vi har. Vi kan se 7 biter, ikke sant? 7 biter. 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Og vi skal ha 4 maskiner. Ikke riktig, men det er greit. Så det er hele jobben. Dere kan ta anta som hele jobben. En maskin gjør så mye jobb per dag. Så den kan vi kalle som første maskin, andre maskin, tredje maskin, fjerde maskin. Og her vi kan kalle som første dag, andre dag, tredje dag, fjerde dag, femte dag, sjette og syvende dag. Så hvis vi fortsetter, du vet, 4 maskiner gjør hele jobben 7 dager. Det vil si første maskin går hele 7 dager, blir ferdig med den hele biten, ikke sant? Den. Så 7 dager, første maskinen tar den biten. Og den andre maskin går den hele veien. Den. Hele 7 dager, andre maskin gjør det. Så en maskin gjør en av 7-8. Så mye jobb gjør en maskin. Så hvis vi bare viser Nå vi vet at den skal bli
Fire dager, ikke sant? Fire dager. Vi bare gjør litt sånn da. Hva vi gjør? Men før jeg går den videre, så jeg kan vi se. Vi kan bare fylle den. Så første maskin tar den delen, ikke sant? Den andre, jeg håper dere forstår. Tar den. Så den andre også gjør den. Jeg bare viser samme farge. Ok. Men den var 7 dager da. Nå vi ønsker den skal bli 4 dager. Så hva vi gjør? Den blir ikke helt. Jo. Norman, ok, jeg kan ta den hele. Skal lage 4 dager, sånn. En, to, kan ta her opp her. Fire. Første dag, andre dag, tredje dag, fjerde dag. Og vi har vi har 28 biter av jobben, ikke sant? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Ok, så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 biter. Så total vi har 30, nei, 28. Hvis du kaller det som en x. Så total vi har 28x. 28 biter. Her også det er 28 biter. Så, samme hastighet, maskiner, samme maskin. Den første maskin skal gå den. Men bør jeg gå videre da? Jeg kan kalle den som første dag, andre dag, tredje dag. Ikke sant? Og dem skal bli 4. dag. Disse var dagene. Den første dag, andre dag, tredje, fjerde. Disse maskinen. Første maskin, andre maskin, tredje maskin, femte maskin. Så denne delen, vi trenger hvor mange maskiner vi trenger for denne delen. Jeg kan vise den. Første maskin skal gjøre den, ikke sant? Fire jobber, 4 dager, blir ferdig med den biten. Andre maskin, 4 dager. Første dagen den, andre dagen den, tredje dagen den, 4 dagen den. Tredje maskin, samme da. Og da har vi de andre som er kvar. Som dere ser, disse bitene, hvis det er identiske maskiner, så vi trenger en maskin her. Så jeg kan kalle den som, hva kan jeg si da? En. En til og en til. Så den maskinen gjør samme jobben i løpet av 4 dager. Og den maskinen gjør den. Så disse er som vi skal finne ekstra maskiner som vi trenger. Det er 3. Ok, så hvis vi illustrerer det slik. Dag, jeg kan si dag og den maskinen. Så hvis du illustrerer, du finner igjen 3, men den kort vei er slik. Så jeg anbefaler kort vei, så dere ikke mister tid som jeg mistet nå, når jeg begynte å telle. Vise denne. Ok, vi går til neste spørsmål.
Alright. Her son var popüler linye. Evet, VR'den popüler yaklaşımın. Peki sen? Öreşlik sol derece hele. Okey, nor ekselik nül. Ülik M. Her vis so dere ü nor ekselik nur before ü her so dere ser ü pozitif. So vis der sere po svar forslag den negatif. O den negatif we can see bye bye til dem med en gang. Fordi den må være pozitif. Fordi den som ü, ikke sant? Bye bye. Da, når vi finner K da, når vi finner K, vi kommer det som en slik linje, ikke sant? Dere ser det som en slik linje. Når vi finner K, den tegner på K, vi kommer fra venstre til høyre. Hvis det er downhill, da K er negativ. Negativ. Og i dette tilfellet det er negativ. Det vil si det er negativ. Så det er det. Svaret det. Når det går uphill fra venstre til høyre, uphill, K er positiv. Ok. Vi går videre. Her var vi har. Okay, jeg ikke ganger de summeres 3 pluss 3, 6. Så den må være noen med slutter med 6, ikke sant? Den er bye bye, bye bye. Men for å spare tid, du kan anta den er cirka 2 og den er cirka 4. Ikke sant? Den ekstra 1, 0,1 kommer til hit på en måte. Det blir ikke helt riktig, men du kan anta det. Så det betyr det blir 8 sånn. Det er rask teknikk, så jeg anbefaler den. Men hvis dere vil miste tid, da kan dere gange den. Vi kan gange den. Du skal gange den med den. Hva får du da? 3,9 pluss 3,9 ganger pluss 2. Nei, ja. Så den blir 69 58 200 6 1,8 der 6 7,8. Ikke sant? Og den andre blir 0,1 sånn. Da hvis du summerer den, du får ja, den. Så svaret er samme da. Hvis du prøver å finne, å jeg skal finne akkurat samme, da du mister tid, du får ikke god karakter på høgskoleprøve. Men hvis du antar slik da, på høgskoleprøve du må gjøre slike antagninger. Ellers du får katastrof. Det blir katastrof for deg når du skal gå til tabeller, diagrammer og sånn. Ok, vi går til neste spørsmål. Siden kvadrat, ok, vi har en kvadrat K1. Siden kvadrat K1 er, ok,
Yani NC'de. KN. Eğer K2 o dene X. Yanlış. TN'li bedre. X. Difference enough Ariel. Ariel orna. Okay. Difference enough AN. A2. W'den. OVC opener'den. Yani plus de biliyorsun plus. O minus eksi yan. So DCL bay bay tüm varandıra. Hasta la vista. Daha for V. O bitiren. O da iddi. Okey. Neste spesmo. Medel ve DNA ditre. Visya sumerer ale dise ya va ya for. Yar nxr 2x nxr 2x 2 üver 2 zeter. Perfect. Demisi ya den. Visya sumereden nittin şuye. Dene şuye plus ti treti. Sonden bilir treti del potu femtin. Hel divis diğer iki femtin her eleş deres bire bare son fiske for kalle ida. Okey. Ben viska fine medel verdiğim da. Ska del deme tre. Femtin del po tre. Daha for vi fem. Okay. Neste spørsmål. Okay. Denne som primtals faktorisering av den. Ja, gjør med svensk teknik da. Eller norsk svensk teknik. Vi deler med to. Hva vi får her. 2 ganger hva vi får 156. 70, 78. Ok. Nå skal vi dele den med 2. Hva vi får her. 39, ikke sant? 39. Nå vi kan ikke dele med 2, da vi må dele med 3. Ikke sant? Hvis vi deler med 3, hva får vi her? Vi får 13. Så denne tall, denne og denne, er som vi leter etter, søker da. Og denne IC. Ok. Neste. Hva er x om? Ok, to operasjoner vi har her. Vi har en x her. Og 5 del på 11 av x er lik 45 del på 77. De kan deles med 11 da jeg får 7 her. X blir og den kan også deles med 5. Da jeg får 9 her. 9 delt på 7. Ok. Er vi ferdig nå? Nei. Nå skal vi finne en tredjedel av x. Det vil si den. Bye bye. 3. Så 3 på 7. Det gir A. Ok, neste spørsmål. Her skal vi se den minus den. 32 kan skrives som 16 ganger 2, ikke sant? 9 ganger 2.
16 kommer som 4, da vi har 2 kvar. 9 som 3, slik. Og den minus den, da får vi den. A. Sjekke litt. 16 ganger 2, riktig. 4, sånn. Det var 9 ganger 2. Ok. Ok, vi er ferdig. Takk for meg. Vi ses. Ha det bra.